Friidrett og friluftsliv er linjen for deg som ønsker en kombinasjon mellom actionfylte aktiviteter og unike naturopplevelser, er rett og slett det beste fra to verdener. Det beste med eksport og friluftsliv synes jeg er kombinasjonen mellom sport og friluftsliv, at vi får vært mye ute og gjort mye forskjellig. I tillegg til at vi får prøvd forskjellige idretter og kombinasjon mellom de her to. Da. Hele linjen er sammen hver gang, og det vi gjør er at det blir et skikkelig bra fellesskap. Jeg er veganer, både på linjetur og i matsalen, og dette skjer da uten noen ekstra kostnader. I tillegg har vi et veldig nært forhold til kokkene her. Her på Helgeland Folkehøgskole så er det knallgod mat, og jeg blir aldri lei. Til og med på turene så er det god mat. Når vi var på en tur på Helgelandskysten og overnatta på en strand, så hadde vi med oss lammelår. Det var bare helt fantastisk. Da jeg synes det er kjekt med disippelliv, er at det er så variert. Det er god undervisning, det er spennende praksis og veldig kjekke aktiviteter. Dette er jo ikke reiselinja, men likevel er vi på reise i minst to måneder. På disippelliv får vi reise både til Israel og til Afrika, i tillegg til en del reiser her i Norge. På denne linja så har vi det knallkjekt i lag som klasse, og vi gjør mange kjekke ting. Blant annet så er vi på rafting, klatring, hundekjøring, grottetur, og vi padler kajak og på fisketur. Jeg ønsker å begynne på en bibelskole, egentlig, på grunn av at jeg ønsker å få et daglig input av Jesus. Så så jeg Helgeland Folkehøgskole, som ønsker å være den tydeligste kristne folkehøgskolen i Norge. Og greia her er at hver mandag så har vi lovsang og får en liten andakt. På onsdager så har vi gudstjeneste som blir holdt av elevene selv. Og så har vi bibelgrupper på torsdager. Og det synes jeg er kjempeflott, og jeg har vokst veldig i troa selv. Hver onsdag er det valgfagsdag, og da har vi muligheten til å velge mellom mange forskjellige valgfag. Og jeg har begge de periodene som har vært nå, valgt bibelfag hele dagen. På den måten så får jeg mulighet til å ha bibelundervisning, selv om den linjen jeg har valgt har mest fokus på trening. På multisport og fotball så har vi et samhold rundt de aktivitetene vi liker best. Og det er nemlig fotball, futsal, fotballmanager, FIFA. Her gjør vi ikke bare det, vi har også innebandy, volleyball, basketball. Men det er fotballen som står i fokus. Linja er for deg som ikke satser på en fotballkarriere, men som har fotball som en stor interesse. Det er et veldig godt miljø, og det er veldig mye humor. Og folk tar ikke seg selv så veldig tidlig, og det gjør at det blir veldig trygt og godt miljø. I januar så reiser hele skolen til Uganda og Kenya. Og der reiser vi hovedsakelig til emisjonsprosjektet vårt, som er Watoto. Jeg var i fjor, og det var en helt fantastisk opplevelse, der jeg fikk oppleve sterke historier og vitnesbyrd fra både barn og voksne. I Afrika får vi også oppleve safari, rafting på Nilen, eller zipline, eller ATV. Og i tillegg til det avslutter vi uken i Kenya på en all-inclusive hotell, der vi koser oss og nyter resten av ferien. Alle elevene på Helgeland får minimum to måneder på reis. I tillegg til fellestur til utlandet og linjetur til utlandet, så reiser vi også i lag som skole til Lofoten og Helgelandskysten. Fitness og helse er linja for deg som ønsker å ta vare på deg selv samtidig som du har det gøy. Vi går gjennom praktisk og teoretisk undervisning om trening, ernæring og helse. Med begrepet fitness så snakker vi om ulike fysiske egenskaper som styrke, utholdenhet og eksplosivitet. Og sammen kan vi utvikle de fysiske egenskapene gjennom å boltre oss i forskjellige treningsformer. Miljøet i fitnessklassen er et miljø der en kan prøve og feile. Vi tilbringer mye tid på treningsrommet her på skolen, men bruker også treningssenteret nede i Mosjøen. I tillegg så får vi muligheten til å bruke den fine naturen her i nord på joggeturer, sykkelturer, fjellturer, på kajak og SUP og på ski. Da jeg valgte folkehøgskole, ble jeg litt redd når jeg så at Helgeland folkehøgskole var i Nord-Norge. Men når jeg kom hit og jeg møtte den nære staben og bare fellesskapet som er, og ikke minst naturen med den kysten vi har og fjelltoppene som er rett utenfor skoleplassen, så gjorde det at distanse det går bra. For meg som bor i Trøndelag, så er det veldig enkelt å komme seg opp her på Helgeland.
skolen setter opp transport fra Værnes. Det er gratis for oss elever. På Global Misjon så lærer vi om Jesus, og vi lærer om oss selv. Og så er vi ute og reiser i utlandet i hele 4 måneder. Vi har vært 2 måneder i Israel, og så etter jul så skal vi 2 måneder til Uganda. Bibelundervisningen i Israel fokuserer på Jesu liv, Israels historie og jødenes betydning. I Uganda så får de praksis på et babyhjem som drives av Watoto. Og Watoto, det er misjonsprosjektet til skolen. For meg så var det også veldig godt å komme tilbake igjen til Helgeland og alle de fine folkene her. Staben er opptatt av å være nære. De er ikke bare som lærere for oss, men de er også som venner. Bare det at vi får komme hjem på bibelgruppe til lærerne, men også at vi kan invitere oss selv på middag til dem, gjør at vi får en mye sterkere relasjon til dem. Det er mange gode mennesker på skolen her, det med stab og stippa. Men de er ikke bare stab og stipp, de er også vennene våre, og vi kan ha bedre relasjon med dem, sånn at vi kan bare gå bort og slå av en prat eller bare snakke om alt. For det synes jeg er veldig spesielt her.